Hei og velkommen til enda en video på denne kanalen. Og i dag spiller jeg Agario. Og det, alle vet hva Agario er nå. Folk har store YouTuber har spilt det hele sommeren omtrent sikkert. Så ja, nå tar jeg og spiller det litt selv. Og i dag så spiller vi som Kim Jong Un, diktatoren. Jeg har sånn fint bilde av Kim Jong-un her. Skal vi spise litt folk? Vi får se hvordan det går. Nam. Ille gode prikker her, altså. Det smaker fantastisk godt. Ja, da blir vi en gang spist. Det er jo... Nå tar vi sånne her kødder her nå. Spise litt sånn her først, så vi kan være ganske store her og spise folk. Og det er jo det hele spillet... Hva? Jeg skal spise det. Det er det hele spillet går ut på, men nå skal jeg spise han kødd. Ja! Bli eid. Nå vil jeg spise første saken her. Andre spilleren. Og nå er jeg litt redd for at han der skal ta oss og drepe meg. Nå vil vi se. Nederland. Jeg er ikke stor nok til å spise Nederland, tror jeg. Det kan kanskje bli litt vanskelig. Nederland er ganske stort av land, egentlig. Ja. Kim Jong-un begynner å få litt masse her nå. Jeg vil prøve å finne en sånn der grønn sak, så vi kan prøve å gjemme oss inni den, og så skremme litt folk her. Se hvordan det går, for jeg tror jeg er liten nok ennå til å gjøre det. Da kan vi ta folk som... Der er det. Ok, vet du hva? I stedet så spiser han der, for han stod helt stille. Og spør meg å være vennen min, men nei, Kim Jong-un har ikke venner, bitch. Ha, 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 ha. Ja, han har kanskje venner, jeg vet ikke. Ikke drep meg, Kim Jong-un. Ja, faen, vi skal ikke ha noe virus. Spis viruset, spis viruset, vi skal ikke ha virus. Ta virus. Vi skal ikke ha virus. Jeg skal ikke ha virus på PC-en min. Skal ikke ha noe virus. Gå vekk. Gå hjem. Virus, jeg tar deg. Jeg tar deg, virus. Ja! Virus, virus, du er død. Virus. Du er ferdig. Virus, du er... Doge-saken her. Han gjør det jeg hadde tenkt å gjøre, at han er inne i den greia der, så jeg ikke kan ta han nå. Nå, ja, jeg tror jeg driter i han, og han er litt sånn kødd nå, så ja. Jeg hadde tenkt å gjøre akkurat det samme da, men jeg hadde ikke vært en kødd om jeg hadde gjort det, for jeg vet ikke lenger. Putin, det her er skikkelig rival, det her, vet du. Jeg tror han er større enn meg, så jeg sa, fuck, faen, Putin vant. Putin vant hele greia han nå. Seier for Putin. Det her er jo tragisk, så vi prøver å ta han igjen da. Det vi trenger nå er en Hitler-ting her. Det hadde egentlig vært litt humor. Ikke noe offensivt ment der, men bare sånn fordi vi har Kim Jong-un og Putin. Vi skulle jo hatt et eller annet sånt nå. Hvem andre er det egentlig som vi har det? Jeg skal søke det opp. Jeg tror det er en sånn side som heter Agario Skins eller noe her. Så vi kan se alle skins-kommando. Kommando. Norsk navn, altså kanskje han er norsk, jeg vet ikke. Du skal uansett prøve å ta han igjen, det sier seg selv. Eller ikke, vi skal bli spist i et moro. Ille moro. Jeg føler det er veldig dårlig der nå. Han der er på dass, sånn tydeligvis, så lykke til med det, ja.
Jeg vet ikke hvordan du fikk med deg PS-en på dassen da. Jo, du har kanskje laptop. Ja, det gir mening. Jeg skal vurdere å prøve det en gang selv. Da har jeg altså gjemt meg inn i denne grønne saken der som jeg sa i sted. Vi ser om det kommer noen jeg kan spise da. Jeg bare venter her litt. Da jeg kom igjen og spånet faktisk da. Jeg kunne jo tatt han, men... Og da, ja. Når noen kommer her så jeg kan spise eller noe, så er vi tilbake. Der, ja, Portugal. Jeg skal ta... Jorda. Nei, ok. Det er ikke noe vits i øynene engang. Ja, jeg kommer til konklusjonen at det er ikke noe spennende som skjer her, så jeg bare tar oss og stikker for å spise meg større her. Da kom det en ganske svær... Oi faen, han holdt på å bli spist. Han, hun der, faktisk. Så det var derfor det var sånn rosa og blå. Vi får egentlig bare prøve å komme oss unna der igjen her, før jeg blir spist igjen. Na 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 na. Jeg vet ikke hvorfor jeg nynner her nå, men ja. Jeg tenker vi er tilbake, jeg sier igjen ja, at vi er tilbake når det skjer et eller annet spennende. Ja, vi ble spist, så jeg tror vi driter å komme tilbake når det skjer noe spennende. Det er ikke nok video der. Vi prøver en runde til og ser hvordan det går, men først skal jeg ha annet skin. Ja, vi tar Norge, vi tar Norge, Norge, Norway. Spiser vi. Kom igjen, kom igjen. Faen! Der, ja. Der, ja. Vi tar kronen. Nei, faen, nå ble han svær, fuck. Han samlet seg som en annen. Widstis? Ok. Det var et interessant navn. Nei, jeg går ut, jeg tenker. Norge skulle blitt langt, ikke rundt. Svært liksom blitt langt. Det hadde vært realistisk. Det hadde egentlig vært jævlig fancy. Det hadde vært heftig. This is Sparta! Der da. Takk, kronene. Nå som endelig hadde blitt litt svær her, så kom du og spiste meg. Sette ekstremt stor pris på det. Takk så meget. Det er nok for i dag, tenker jeg, med Agario. Ja. Takk for at du så på videoen. Og hvis du vil se mer Agario fra meg, så... Ja, skriv i kommentarfeltet, lik videoen hvis du vil det, jeg vil samme egentlig. Og så abonner hvis du har lyst til det, og vil se mer av hva jeg legger ut. Og ja, takk for at du så på videoen, ha det.